Jeg er faktisk av en annen oppfatning enn representanten Kjersti Toppe når det gjelder oppmerksomheten rundt overbehandling. Jeg opplever at i det medisinske miljøet så er det veldig mye diskusjoner rundt dette spørsmålet. I realiteten, president, så bekymrer det meg litt, fordi på samme måte som representanten Toppe så har han en veldig sterk inngang på at dette er en overbehandling og en overdiagnostisering. Jeg mener at det skygger over det grunnleggende problemet, nemlig variasjonen. Det at en ikke i tilstrekkelig alvor faktisk følger opp de anbefalte behandlingsretningslinjene som gis, de veilederne som utgis, det som er de internasjonale og nasjonale forskningsresultatene om hvilke behandlingsmetoder og diagnostiske metoder som skal tas i bruk når. Ved å ensidig fokusere på overbehandling, så mister en faktisk muligheten til å jobbe med det som er det grunnleggende problemet, nemlig at norske pasienter i dag opplever i all for stor grad for stor variasjon i den behandlingen, diagnostiseringen som de får i norske helsetjeneste. Når det gjelder spørsmålet om finansiering, så mener jeg at det er veldig viktig at ikke finansieringsordningene bidrar til at en ser vekk ifra det som skal være de medisinske beslutningene. Men hvis en da går tilbake til et system der en finansierer helsetjenesten uavhengig av hva helsetjenesten gjør, så vil pasientene oppleve igjen økte ventetider og økte køer. Og president, jeg mener at unødvendig ikke-medisinsk begrunnet venting, køer inn i helsetjenesten, er både en dårlig metode for å sikre god medisinsk praksis, og det er en dårlig metode for å prioritere. Og der skiller kanskje representanten Toppe og meg vei, men jeg mener at det er derfor viktig at også vi i helsetjenesten har en finansieringsordning som gjør at hvis den er effektiv, hvis den behandler mange pasienter, hvis den har en god organisering av tjenesten, så er det også det som gir de beste og økonomiske resultatene. Så president, det er bakgrunnen for at vi har økt den innsatsstyrte finansieringen. Men det er også sånn at vi ser at det kan ha negative effekter, og det er også grunnen til at vi samtidig gjeninnfører den gyllene regel, som sikrer at to av de politisk prioriterte områdene, rus og psykisk helse, som ikke har en innsatsstyrt finansiering, sikres en høyere vekst enn somatikk i alle helseregioner, nettopp for å hindre den type vridninger som representanten Toppe er opptatt av.